SAP har nylig blitt kåret til å være blant de 50 mest innovative selskapene i verden. Det som har brakt oss hit er mer enn innovasjon i software og teknologi. Nærhet til kunden via et verdensledende partnernettverk er helt avgjørende for å vinne morgendagens kunder. Vi i SAP Norge er derfor veldig stolte av å kunne presentere de fire verdige prisvinnerne fra 2017 av totalt 93 partnere i Norge. De beste av de beste er Bouvet, IBM, iTelligence og Pearl. Gratulerer! iTelligence et konsulenthus som 100% dedikert til SAP. Vi en full service provider og har en global tilstedeværelse i 24 land. Vi meget stolte av denne prisen som SAP har tildelt iTelligence i Norge. Prisen et synlig bevis på vår dedikasjon og at vi har dyktige konsulenter som hver dag gjør en stor innsats for våre kunder. I iTelligence setter vi pris på samarbeidet med våre mange kunder, og vi takknemlige for den tillit som kundene har vist oss gjennom mange år. Vi setter også pris på de langvarige kunderrelasjoner, hvor vi kan supportere våre kunder med å utvikle deres digitale plattform, som bidrar til transformering av deres forretning.